Den 25. november 2024 skal Oslo tingrett avgjøre hva som er passende straff etter at Alliansen for rettighetsorientert ruspolitikk, ARoD, åpnet en cannabiskafé på Bislett. Ifølge tiltalen ble 375 gram cannabis solgt før politiet stanset markeringen, og påtalemyndigheten mener at slike forbrytelser må straffes strengt. Selv om politiet på forkant var informert om markeringen, skal spredningsfaren ved salg og signaleffekten av straff vektlegges, og aktor vil ikke at domstolene skal bli kjent med en større svikt i rettsstaten. Ifølge Forsvaret har juss som fagfelt sviktet i 30 år. I 20 år har Justisdepartementet sviktet sitt fagansvar, og i 16 år har de forfulgte på rusfeltet vært uten et effektivt rettsmiddel. Dette er utgangspunktet for en sannhets- og forsoningskommisjon. Forsvaret har dokumentert at straff videreføres på tilbakeviste premisser, at jurister har sviktet siden Johs. Andenæs, professor i strafferett, etterlyste prinsipiell debatt i 1994, at Justisdepartementet har sviktet fagansvar siden avvisningen av Straffelovskommisjonens rapport i 2002, at Riksadvokaten har lukket øynene for vilkårlig forfølgelse siden 2009, at Høyesterett har sviktet forpliktelsen til et effektivt rettsmiddel siden 2010, at Kontroll- og konstitusjonskomiteen har sviktet ansvaret for rettsstaten siden 2018, og at Rusreformutvalgets, Rushåndhevingsutvalgets og Høyesteretts rettighetssikring er en krenkelse mot de forfulgte. Prinsipiell og historisk kontekst viser i stedet forbindelsen til fortidens vilkårlige forfølgelse, og Forsvaret krever at vitner fra Justisdepartementet, regjeringen, fagfelt, politi og påtalemyndighet, Riksadvokatens kontor samt Kontroll- og konstitusjonskomiteen må forklare seg om ansvaret for ruspolitikken. Det vil være på høy tid. I 60 år har lovgiver sett vekk fra forskning og rettsstatsprinsipper i håp om å nå målet om et narkotikafritt samfunn, men påtalemyndigheten vil ikke høre om forbindelsen til fortidens vilkårlige forfølgelse. Ifølge påtalemyndigheten må bevis derfor avskjæres, fordi det er tiltalebeslutningen som setter rammene for rettens behandling og for bevisførselen. Faktum er ubestridt, og stridspunktet gjelder om overtredelsen av straffelovens narkotikabestemmelser er grunnlovsstridig. Slik påtalemyndigheten ser det, vil det ikke være behov for bevisførsel rundt denne juridiske vurderingen. Problemstillingen er behandlet av Høyesterett i HR 2022-371A, som er avsagt i etterkant av Rusreformutvalgets rapport og Stortingets behandling av forslaget om rusreform. Slik undergraver politiadvokaten rettsstaten. Politiadvokaten vet godt at HR 2022-371A utgjør et åpent sår i det rettspolitiske landskapet, for i bevisoppgaven dokumenteres feilen som Høyesterett gjorde ved å vektlegge lovgivers signal. Og det var for å få rettsutvikling på et kritisk område at ARoD gikk til sivil ulydighet. Det sivile samfunn har forberedt en sannhets- og forsoningskommisjon for å rette opp i større skade, men påtalemyndigheten mener at Forsvarets bevistilbud må avskjæres i sin helhet. Ifølge politiadvokaten fremstår bevisførselen åpenbart som en plattform for å spre et politisk budskap og er på ingen måte egnet til å belyse de spørsmål som tiltalebeslutningen reiser. Men hvordan kan en jurist påstå at det konstitusjonelle grunnlaget for ruspolitikken er irrelevant? Når FN og Europarådet har forlatt visjonen om en narkotikafri verden fordi forbudet har sviktet etter alle målestokker, kan da en jurist hevde at forholdet til Grunnloven faller utenfor rettens myndighetsområde uten å underminere rettsstaten? Det er klart ikke dette er mulig. Ikke bare er det manglende grunnlaget for straff dokumentert, men prinsippet om domstolenes uavhengighet har bred konstitusjonell forankring og kommer til uttrykk flere steder i Grunnloven. Det står i Grunnlovens paragraf 88 og 90 at Høyesterett dømmer i siste instans, og grunnlovsfestningen av retten til rettferdig rettergang i paragraf 95 og domstolenes prøvningsrett i paragraf 89 tydeliggjør domstolenes uavhengige stilling. Krav om uavhengighet følger dessuten av internasjonale forpliktelser som Norge har pådratt seg, for eksempel Den europeiske menneskerettighetskonvensjon artikkel 6 om retten til rettferdig rettergang, men påtalemyndigheten vil så gjerne beskytte ruspolitikken fra konstitusjonell kontroll at den påberoper seg et fiktivt skille mellom rettens og lovgivers område.
Slik juss et symptom på nedprioritering av rettighetsjuss, hvilket rolleforståelsesutvalget påpekte som et problem. Det beklagelig at politiadvokaten stiller seg med den tradisjon av jurister som har gitt Norge stadig større problemer med menneskerettighetene. For som professor Ole Christian Faukald beskriver dynamikken mellom rettens og politikkens sfære, forholdet mellom juss og politikk tosidig. Jussens grunnelementer i form av lovgivning og internasjonale forpliktelser et resultat av politiske prosesser, og jussen setter igjen rammer for de etterfølgende politiske prosessene. Det derfor en vekselvirkning mellom juss og politikk, en vekselvirkning som innebærer en kontinuerlig dynamikk. Det slik det skal være. Forsvaret har gjort gjeldende at narkotikaloven i strid med moralske grunnverdier, og det utvilsomt at konstitusjonelle rettsregler i noen grad vil legge føringer for den politiske handlefriheten. I demokratier fungerer jussen ideelt sett som garanti mot misbruk av politisk makt, og det gir ikke mening å tillegge staten en absolutt skjønnsmargin. Tvert imot, når panikk påvist av rusreformutvalget, kan man fastslå at politikerne har misforvaltet tillit, og det jussens oppgave å veilede prinsipielt slik at ikke enkeltgrupperinger må lide for etablerte fordommer satt i system. Dette basis for enhver rettsstat. Det derfor vi har prøvelsesrett og et maktfordelingsprinsipp. Men politiadvokaten stiller seg med den juridiske tradisjon som til enhver tid har holdt tyranner ved makten. Dette trist, ikke minst for påtalemyndigheten som institusjon. 30 år etter at Johs. Andenæs forsøkte å få avklart viktige prinsipielle spørsmål, settes 200 års rettsorden til side for å beskytte forbudet fra en rettighetsanalyse. Men signaleffekten av å motsette seg kontradiksjon og vitneførsel ikke bra. Retten til å føre bevis som vitner og dokumentarfilm klar. Straff på tilbakeviste premisser per definisjon vilkårlig, og ettersom Forsvaret har gjort gjeldende at ruspolitikken har vært på et konstitusjonelt sidespor i 20 år, kan ikke påtalemyndigheten nekte prøvelsesrett uten at det fremstår som et forsøk på å skjule et større problem. Grunnlovens 89 gir domstolene rett og plikt til å kontrollere den politiske prosessen, og domstolene har tidligere beskyttet rettigheter når rederne og byggeindustrien opplevde sin økonomiske situasjon som truet. Frihetsrettigheter har krav på bedre vern enn økonomiske rettigheter, og prøvelsesretten den mekanisme som skal sikre at statens skip ikke roter seg bort i totalitære farvann. Vi kan se prøvelsesretten som en dødmannsknapp som skal stanse motoren om fører bevisstløs eller uten kontroll, og 200 års rettshistorie avhenger av at rettssystemet anerkjenner denne mekanismen for sikring av rettsstaten. Det derfor ille at påtalemyndigheten ikke anerkjenner Grunnlovens 89. Hvis prøvelsesretten den mekanisme som skal sikre at staten ikke forviller seg i totalitære farvann, jurister som motarbeider prøvelsesrett den mekanisme som hindrer at nødfunksjonen utløses. Ingen trussel større for samfunnet eller Norges grunnlovsarv. Grunnlovens 89 ble formalisert for å markere et kjernepunkt i rettsstaten, og rettsløshet oppstår når domstolene ikke vil gi belastede grupperinger prøvelsesrett. I menneskerettslige spørsmål det derfor ikke mulig å skille juss fra politikk. Jo mer marginalisert en gruppering desto større sjansene for feil ved den politiske prosessen, og det tilfaller domstolene å kvalitetssikre loven. Juss som fagfelt avhenger dette. Man kan si det sånn at politikken ideelt sett tar sikte på å fremme rettsstatsidealer, men domstolene sin jobb å sørge for at den faktisk gjør det. Spørsmålet derfor ikke om domstolene gjør feil ved å gå inn i den politiske prosessen, men hvor effektiv retten til å sikre borgerne frihet, og det var på dette grunnlaget at Arod begynte med sivil ulydighet. Siden 2021 har Arod hatt en rekke markeringer for rettssikkerhet. Det begynte med en aksjon utenfor politihuset den 11. september 2021, hvor politiet ble invitert til å støtte rettssikkerhet. Påtalemyndigheten responderte med å nekte bevisføring, og fordi domstolene videreførte en uheldig tradisjon med å avvise prøvelsesrett, ble cannabis lagt igjen på stortingstrappa under en markering den 22. september 2022. I den offentlige debatten og i direkte korrespondanse gjorde Arod gjeldende at terskelverdier var uten prinsipielt grunnlag, og riksadvokaten ble bedt om å ta ut tiltale,
men påtalemyndigheten fulgte ikke opp. Det viktig å være klar over at Riksadvokaten allerede på dette tidspunktet hadde sviktet samfunnsoppdraget. Første punkt å ivareta lovens autoritet i den offentlige debatten, og Arild hadde gjennom rusreformen rundt 100 innlegg i avisene som knyttet ruspolitikken til fortidens vilkårlige forfølgelse. Ingen ble imøtegått, selv om flere innlegg knyttet Riksadvokaten til alvorlige forsømmelser. Derfra var det ingen overraskelse at påtalemyndigheten også sviktet neste punkt av samfunnsoppdraget, som å ivareta lovens integritet gjennom ansvaret for straffesakskjeden. Arild hadde gjennom den offentlige debatten allerede avslørt jakt på syndebukker, så hvorfor skulle Riksadvokaten utfordre Arild i retten? Svaret selvfølgelig at det ville styrket jussens integritet. Riksadvokaten ville da fulgt sitt samfunnsoppdrag, og Norge ville hatt stødig ledelse gjennom et avgjørende paradigmeskifte. Etter 60 år med en politikk som sett vekk fra forskning og rettsprinsipper, ville Riksadvokaten vist at han mente alvor når han gjennom rusreformen mente å stille seg på side med prinsipper som må veie tungt om en liberal rettsstat skal bestå. Og påtalemyndigheten ville tatt innsikt fra kriminologi og rettssosiologi på alvor. Alt gode grunner for at Riksadvokaten skulle handlet på tilbudet om rettighetssikring, men etter markeringen utenfor Stortinget ble det klart at påtalemyndigheten ikke ville møte rettighetsargumentet i retten. Dette igjen en innrømmelse av skyld. Kunne ruspolitikken forsvares prinsipielt, ville ikke Arilds 100 artikler i den offentlige debatten eller 30 direkte henvendelser stått ubesvart. Var ikke forbindelsen til fortidens vilkårlige forfølgelse klar, ville heller ikke påtalemyndigheten latt Arild dele ut cannabis i hovedgaten. Men det var dette som skjedde. Den 20. april 2023 ble 100 gram cannabis delt ut utenfor Riksadvokatens kontor, fordi politi og påtalemyndighet ikke ville ta beslag. Den 7. september 2023 ble nye 100 gram cannabis delt ut utenfor Riksadvokatens kontor, og det var klart at konstitusjonelle hensyn hadde parkert påtalemyndigheten. Dette var en seier i kampen for rettigheter, men påtalemyndigheten fortsatte å jakte på brukere som ikke sto opp for rettssikkerhet. Arild delte derfor ut 5 brev med 100 gram cannabis i november 2023 til lederne for ruspolitikken, og 5 brev med 100 gram til i januar 2024. Arild informerte gjennom den offentlige debatten og i korrespondanse at det ville bli en cannabiskafé i Oslo hvis tiltale ikke ble tatt ut, og fordi ingenting skjedde, ble cannabiskafeen på Bislett den 20. april 2024 til virkelighet. Med denne kafeen var det ikke lenger mulig å unngå en straffesak. Politiet tok kontakt og ville etterforske de 10 brevene med cannabis, men ansvaret for politiloven og samfunnsoppdraget ellers ble ignorert. Politiet ble i avhør informert om koblingen til fortidens vilkårlige forfølgelse samt svikten i ledelse, og hadde derfra et ansvar for å etterforske denne forbindelsen. Syndebukkmekanismen, vår tilbøyelighet til å peke på andre for å føle oss bedre selv, har vært dokumentert av professorer i kriminologi og rettssosiologi, men politiet ville ikke vite om dette. Etterforskningen ble i stedet stanset av påtaleansvarlig jurist, som siden har fortsatt å motarbeide rettssystemet. Det har vært besynderlig å bevitne juristenes svikt. Fra prinsipielt perspektiv ruspolitikken en advarsel om hva det koster å forsvare keisere uten klær, og Johs. Andenæs forsøkte i 1994 å få fagfeltet på plass. Han påpekte at narkotikapolitiet og pressen hadde formet debatten på feil premisser, og etterlyste en grunnleggende reorientering som vurderte forholdet mellom mål og middel, men riksadvokat Riiber Moen avviste forsøket på debatt. Avvisningen av Andenæs ble gjort med en forutinntatt holdning og en overfladisk argumentasjon som har vedvart. I 30 år har politiske hensyn gjort tenkning tabubelagt blant jurister, og for å forklare motstanden mot rettighetsutvikling må vi se til psykologien. I 60 år har påtalemyndighetens jurister tatt for gitt at de på det godes side. Ingen liker å være på det vondes side, og på samme måte som soldater som har kjempet en krig på løgner, vil også jurister være psykologisk disponert til å ville holde sannhet på avstand.
sannhet påtvinger omorganisering av verdigrunnlag, hvilket bra for sjelen, men ubehagelig for jurister som ansatt I et system hvis budsjetter, maktmidler og prestisje avhenger av et fiendebilde for å bestå. Vi vet derfra at noen har integritet til å se sannheten, og tidligere høyesterettsdommer Kjetil Lund og Johs Andenæs har derfor konfrontert keisere uten klær. Allikevel ser vi at de færreste jurister har slik integritet. De fleste mer opptatt av karriere enn rettigheter, og derfra oppstår en motivasjon til å se bort ifra konstitusjonelle grunnregler. Om ikke fryktkultur styrer politiadvokatens handlinger, derfor forsvarsmekanismer som fornektelse og projektion det eneste som kan forklare motarbeidelsen av prøvelsesrett. Det uansett klart at politiets adferd avdekker et større problem, og det avgjørende for sikring av rettsstatsgarantier at domstolene ikke gjør samme feil. Uten et prinsipielt grunnlag mister rettssystemet troverdighet, og den eneste måten som domstolen kan beholde sin prestisje å gjøre bedre enn HR 2022-371A. Denne dommen ikke et verdig fundament. Den fremstår mer som et bestillingsverk fra Justisdepartementet enn en analyse som veier individets rett til frihet mot samfunnets behov for beskyttelse. Og behovet for prinsipiell gjennomgang vil bli stadig mer opplagt helt til rettssystemet responderer. Straffelovskommisjonen oppfordret I 2002 domstolene til å sørge for bedre styring, men 9 ganger har domstolene beskyttet forbudet fra konstitusjonell kontroll. Allikevel verken rettighetsanalysen til Høyesterett, Justisdepartementet eller Rushåndhevingsutvalget en rettsstat verdig. Og for fagfeltet det ingen utvei utenom et oppgjør med den moralen som resulterer I vilkårlig forfølgelse. Den politiske prosessen forblir styrt av ekstremister, og at ikke engang politiet tror på lovens autoritet klart ut fra etterforskningen. Hadde politiet hatt respekt for narkotikaloven, ville de fulgt samtlige spor. Etaten ville nøstet opp I forbrytelser tilbake til 2013, da politiet fikk tilbud om å straffe for 2 tonn cannabis, men valgte å avstå fordi spørsmål om rettigheter ble aktuelt. Dette mønstret har gjentatt seg til det punktet hvor det nå over 300 saker som politiet ikke vil ta I, nettopp fordi det konstitusjonelle terrenget minelagt. Og likevel har cannabisklubben Folkehelseforbundet fått grønt lys av Nærings- og Fiskeridepartementet til registrering I Brønnøysund, og retten må begynne prosessen med å bygge integritet I lov og rett. Dette innebærer at domstolene må markere avstand fra politiadvokatens juss. Politi- og påtalemyndighet fremstår paralysert fordi de ikke vil følge konstitusjonell kart og kompass, og det vil være katastrofalt for Norges grunnlovsarv om feilen ikke rettes opp. Vi har sett at prøvelsesretten den mekanisme som skal sikre rettsstaten mot totalitære impulser, og signaleffekten av å nekte prøvelsesrett ikke bra. Den spesielt ikke bra når domstolene tidligere har sikret redernes og eiendomsbransjens økonomiske rettigheter, eller når vilkårlig forfølgelse dokumentert og 40% av sakene I tingrettene berørt. Det fremstår da som om domstolene mer interessert I å beskytte et tårn av korrupsjon enn å bygge integritet, og det fremstår som om dommerne villige til å overse egne retningslinjer for å konsolidere et grunnlovsstridig prosjekt. La oss derfor håpe at domstolene respekterer prøvelsesretten. Det ut ifra sakens natur klart at domstolenes uavhengighet og rettssystemets integritet står på spill, og rettssystemet må reformeres I tråd med mer bærekraftige løsninger. Uten et prinsipielt byggverk kan ikke systemet overleve den skade som forbudet gjort, og det tilfaller domstolene å tilby et effektivt rettsmiddel eller bli husket av ettertiden for sitt svik. Dette uunngåelig. Det en gammel sannhet I jussen at det I tider med tyranni bare finnes 3 valg – forræderi, medløperi og grunnlovsforsvar. I en tid som vår, hvor offentlig panikk sørger for en blindsone som muliggjør vilkårlig forfølgelse, derfor jurister som svikter ansvaret for rettsstatsbygging enten medløpere eller forrædere. Dette den reelle grunnen til at jurister skyr historisk og prinsipiell kontekst, men Arod vil dele ut cannabis til vi finner en dommer som anerkjenner prøvelsesretten.
Slik vil Arod hjelpe nasjonen til et oppgjør med et kollektivt traume som berører statsadvokater og dommere like meget som de forfulgte. Det narkotikafrie idealet har i 60 år splittet bror og søster, satt myndigheter i krig med borgerne og revet samfunnet i filler. Allikevel regulerer stadig flere land cannabis for å beskytte folkehelse, og heller ikke Norge kan ta for gitt at forbudet oppfyller et legitimt formål. Vi er som individer og samfunn på ville veier uten de prinsipper som bygger vår grunnlovsarv, og verken Justisdepartementet eller domstolene kan utføre sitt samfunnsoppdrag, så lenge forbudet forblir beskyttet fra konstitusjonell kontroll. Fordi hensikten med loven er oppgitt, og folkehelse er den nye målestokken, er begge institusjoner avhengig av jurister som evner å vise vei gjennom et paradigmeskifte for strafferetten, og det er å håpe at domstolene tar ansvar før større skade er skjedd. Spørsmålet er derfor ikke om Forsvaret skal ha 15 dager i retten til å dokumentere vilkårlig forfølgelse og svikt i ledelse. 15 dager er et minstemål, og det er bare en helt spesiell type jurister som hvert år bruker tusenvis av dager i retten for å dømme borgere til lange fengselsdommer, men som motsetter seg å bruke noen dager på å avklare om maktmiddelbruken er nødvendig. Slike jurister gjør ikke bare skade på sin sjel, men på vår grunnlovsarv, og under normale omstendigheter ville det vært en selvfølge at Forsvarets bevis ble lagt frem. Hadde ruspolitikken tålt dagslys, ville både regjering og departement mer enn gjerne bidratt til opplysning, og det faktum at flere vitner forsøkte å slippe unna, sier sitt. Dette er nok en innrømmelse av skyld. Akkurat som alle andre forsøk på å beskytte ruspolitikken fra historisk og prinsipiell kontekst. Skam og frykt for historiens dom har i 30 år utsatt den debatten som Andenæs forsøkte å løfte frem, men tilgivelse er lett så lenge det finnes lærdom. Om vi lar Nietzsches eksistensielle angst definere lov og rett, er det uansett ille ute med alle, og vi må som samfunn reise oss mot det punktet hvor vi kan ta et oppgjør med jakten på syndebukker, uten at ny skyld skal fordeles. Poenget med denne bevegelsen for rettigheter er derfor ikke å snu jakten på syndebukker mot politi og påtalemyndighet, men å fjerne blindsoner. Vi ønsker ikke at samfunnet skal lide 30 år til fordi regjeringen vil beholde narkotikalovens budsjetter, maktmidler og prestisje, og det er på høy tid at domstolene rydder i et omstridt konstitusjonelt landskap.